Her har vi foran oss Jan Johansen, vokalist i Arctic Band. Gratulerer med ny plate, Jan. Takk skal du ha, Arne. Tittelen Alle mine veier. Ja. Kan du fortelle litt mer om den og plata? Ja, Alle mine veier er jo da titelsporet på plata, som vi lanserte nå nettopp. Og der er det 13 spor på den plata. Og titelsporet handler vel litt om det som har med livets realiteter å gjøre. Litt forelskelse, nå tak i en dama eller motsatte kjønn. Nei, det var ikke sant. Ja, kjærlighetshistoriene er jo stort sett noe som går igjen i alle platesjangere. Ja da, det gjør det. Og Alle mine veier er jo ikke noe unntak. Så det handler litt om det. Men også litt om det med å streve etter å få tak i den du kanskje ønsker å nå. Er det noe spesielt nordnorsk med på denne platen? Ja, vi har masse. Alle tekstene er jo på nordnorsk, selvfølgelig. Og så har vi jo da selvfølgelig en helt spesiell greie med at vi har joik med på plata. Joik, ja. Det er jo ikke vi vant med i dansebandbransjen. Det eneste jeg kan minnes er jo at Ole Ivars har vel hatt en liten joik med. Det stemmer, ja. Så vi har en typisk nordnorsk låt med en typisk nordnorsk tittel som heter Arctic Rock. Og der er vi så heldige at vi har ei som heter Kikki Jernsletten Aikio, som da er med på den plata. Og det er vi kjempestolt av. Ja, Kikki, fortell litt mer. Hvordan kom du i kontakt med Arctic Band og får liksom litt samisk joik med i danseband? Vi møttes på Lydmuren studio i august. Og jeg har jobbet med Lydmuren i 10 år, og de har jo designet og alt sånt. Så der møttes vi, og det kan du fortelle den historien der, jeg synes jeg skal fortelle. Ja, det er en litt spesiell historie, altså. Det er tilfeldigheter, eller jeg vet ikke hva jeg skal si, men i hvert fall så kom vi ned i Lydmuren for å se på studio. Der var Kikki og holdt på med sin plate som kommer ut nå om ikke så alt for lenge. Og vi ble satt og pratet litt om løst og fast og musikk og litt forskjellige stilarter. Og for å gjøre en lang historie kort, så kom vi inn på liksom hvor plata er nordlending, så det var normalt å spørre liksom hvor hen hun kom ifra da. Og det viser jo det at vi har jo nesten uten å vite om det kanskje vært naboer i en del år uten å tenke noe spesielt over det. Jeg kommer jo fra Hansnes i Karlsøy kommune, og der har jo hun også i hvert fall hatt god connection til. Tenk på den historien når jeg satt i studio og du kom inn og hørte. Ja. Når du ikke turte å ringe meg og spørre. Ja, det kan du fortelle. Nei, du må spørre det. Men for å si det sånn, altså, var det da at det vennskapet dere på en måte fikk på Lydmuren, det gjorde at du inviterte med deg Kikki på plata? Ja. Han hørte meg synge i studio. Vi satt og lagde en låt, jeg og sånn Anders Fåhle, som er 19 år. Vi satt i studio, og det er sånn en ønskedrøm for musiker. Du sitter og så lager du en låt foran miksebordet, så går du bare rett inn og tar den, spiller den inn. For jeg hadde en tekst liggende på samisk da. Så den kommer med på plata, som vi som kommer ut med den i november og senere. Og så hørte han på det, for det er mye joik der og sånn. Så hadde han så lyst til å gjøre noe med det da, men så turte han ikke å spørre. Nei, men jeg må jo si at jeg hørte jo på Arctic Rock i går, og jeg må si at det er modig gjort å ta dansebandsjangeren ut i det nivået. Og jeg håper virkelig at det kan bli en låt som kommer på switchen og blir populær. Vad här sa du, det sätter allt bra.
den, Kiki. Du har egne prosjekter på gang. Ja, jeg lager mye musikk. Skriver låter I forskjellige genre. Og kom ut med en plate I fjor som tre-fire forskjellige genre og to språk, samisk og engelsk. Og så kommer jeg med en ny nå som støttet av Sametinget på samisk og engelsk. Noen låter på samisk, noen på engelsk, noen blander, mye joik. Og veldig mye forskjellige genreuttrykk. Høres veldig spennende ut, og jeg håper inderlig at når plata klar, at du tar kontakt med Dansenytt. Klart. Og apropos Dansenytt og julekalender, Jan. Ja, der må vi jo bare oppfordre de som både på nettet og de som bruker Dansenytt ofte, være med på julekalenderen. For der det faktisk, kan man se rett inn I kamera, for der har du mulighet til å få med deg Arctic Band-platen.